Jeg kunne være skredder, men la det tidlig bort, da ingen mennesk passte i det klea jeg fikk gjort. Så da tenkte jeg det hele kunne fara. Men åssen har du vært sur i hjerten deg? Åssen har du vært sur i hjerten deg? Åssen kan du så skinne på langande løy?